til en ny video her på min kanal. I dag så er det 31. desember, så det er siste dag i 2021, og det er nyttårsaften. Så i dag så skal jeg, eller så skal jeg og familien min ta fyrverkeri. Og så skal nå skal vi snart spise. Jeg tror vi snart skal spise, jeg vet ikke helt når vi skal spise. Så ja, det er egentlig det. Jeg ville egentlig bare si det, sånn at dere vet hva. Jeg kommer til å filme hva fyrverkeri. Jeg vet ikke om dette her kommer til å bli en så veldig lang video. Men i hvert fall så skal jeg filme min nyttårsaften 2021. Så ja. Ok dere, så dette her er jeg byttet til noe litt penere. Og så egentlig da så tok jeg... Jeg tok på meg dette her bjørnesmykket. Så tok jeg bare på meg den her genseren. Tok jeg på meg det her veltet og den her litt sånn... Må du ut, dere skjønner, litt sånn... Større buksa! Ja. Det er egentlig... Skal vi snart spise, veldig snart. Så ja. Det høres jo ut som det er torden. Nei, det er meg. Å herregud. Å hei. Hei dere, og da, eller nå, er det 1. januar, altså 2022. Jeg bare ville si at jeg filmet ikke så veldig mye. Jeg filmet litt, men jeg filmet ikke så mye. Så klippene ble ikke lange. Men jeg tenkte at... Ok, som dere så i går, så den fyrverkeri vi hadde, den... den måte jeg var litt redd for, som dere kan se. Å, herregud, nei! Ja, men det var kjempegøy. Det var ikke det at moskemel, det var veldig store... Pang, ja. I hvert fall, så vi hadde det kjempegøy. Vi hadde det kjempegøy, jeg hadde det kjempegøy. Vi var oppe, spilte spill, bare koset oss veldig mye. Så ja, denne her nyttårsaften her var veldig fin. Det er egentlig det, jeg har egentlig ikke så mye mer å si. Det var veldig mange fine fyrverkeri, det kan jeg si da. Men denne videoen, sorry for at denne videoen ble veldig kort, men ja, den måtte være sånn. Så ja, da kan vi egentlig bare ses i neste video, som kommer snart ut, tror jeg. Ja, som sikkert kommer snart. Ok, ha det!